Oi. Den gang da. Og hei og velkommen til denne fantastiske podcasten Den gang da, hvor vi diskuterer historiske hendelser og perioder og litt av hvert. Mitt navn Henning Mortensen. Med meg så har jeg som vanlig mine gode venner og kollegaer. Hans, velkommen. Hei Henning, takk for det. Og ved siden av deg så sitter jo Jørgen. Jørgen hadde vi med som gjest i forrige sesong, men jeg tror nå vi kan la den litt dårlige interne spøken ligge og si at du er jo fast deltaker. Velkommen. Tusen takk, det setter jeg kjempepris på. Gjør du det? Ja. Er det hyggelig, synes du? Å være her, ja. Ja, og få lov til å være her. Ja, så presset øker jo, ja. Det må jeg si. Ja, for nå kan du jo ikke late som du ikke har mening at du skal være her. Jeg var jo ikke invitert som ekspert en rekke ganger, så jeg vet ikke om lista er noe lavere. Jeg er jo å være i panelet, men... Nei, og det er jeg forresten kalt av nå temaekspert. Åja, okay. Det fikk jeg vite akkurat nå. Har jeg da mistet min rolle som fagekspert? Du er faglig ansvarlig. Og, ja, så du er ansvar for meg, er det du sier? Ja, okay. Jørgen, han er temaekspert. Greit. Okay. Kjempefint. Og jeg har ryggen fri, for jeg er bare programleder. Skjønner. Du skal trekke trådene ut. Yes. I dag så skal vi diskutere det flotte tema Første verdenskrig. Og det har jeg gledet meg til. Første verdenskrig, det er jo en krig som man ikke trenger en verdensmester i matte for å skjønne at er jo før 2. verdenskrig. 1914-1918, for å være helt precis, som i hovedsak er mellom Tyskland og Østerrike-Ungarn. Ikke Østerrike og Ungarn, men altså Østerrike-Ungarn. Og sender også det osmanske rike mot Storbritannia, Frankrike, Russland, Serbia. Sender også USA. Men flere til da, på den siden, blant annet Japan, Brasil, Italia blir også med der etter hvert. Så det er jo en stor, forferdelig krig, hvor ja, 10 millioner soldater, vel noen sånn 17 millioner mennesker mister livet. Og ja, det er jo en forferdelig krig, det er første verdenskrig, det ligger jo litt i ordet at dette er en ganske brutal affære. Men før vi kommer liksom til selve krigen, så tenkte jeg å høre med dere, hva er det som liksom kjennetegner perioden før Første verdenskrig? Hva er det som gjør at denne krigen etter hvert da oppstår? Ja, altså, jeg tenker at vi bør gå ganske, egentlig kan vi gå nesten ubegrenset langt tilbake i tid og se på utviklingen av Europa og territorialstater og sånn. Begynner steinalderen. Ja, men vi kan, småsteinalderen faktisk, epokealderen, men vi kan eventuelt i hvert fall gå 100 år tilbake i tid da, tidlig 1800-tall og fremover der. Vi ser framveksten av en ganske tydelig nasjonalisme i Europa. Den tror jeg er viktig å ha med seg når man skal studere hvorfor det blir krig i 1914. Ja, egentlig allerede under franske revolusjonen og Napoleonskrigen, så ser vi hvordan det etter hvert vokser fram en idé om en fransk nasjonalisme. En nasjonalisme som er knyttet til troen på opplysningsidealene og idealene fra revolusjonen. Den er kalt sånn, såkalt demos-nasjonalisme, altså det velgende folk, det folket som måtte velger å være en del av det politiske fellesskapet. Utover på 1800-tallet, første 15 årene, så ser vi hvordan Napoleonskrigen herjer i Europa, truer en del tyske stater. Det er viktig å huske at Tyskland ikke er et land på den tiden. Det er bare mer eller mindre løs konfederasjon av forskjellige tyske områder. Og den franske nasjonalismen og med Napoleons fremferd truer da de tyske statene, og det vokser frem en idé om et tysk fellesskap. Et kontrast til demosnasjonalismen, en sånn etnosnasjonalisme om det historiske tyske, det kulturelle tyske. Ja, for det er vel viktig å ha med her, fordi Tyskland er jo et ganske ferskt land, altså det er jo et nytt land, det er vel ikke ja. Før 1871 at Tyskland Nei. Blir et stort, mektig land midt i kjernen i Europa. Ja, jeg tenker jo at det er jo vanskelig å se for seg nesten, et land som eksisterer i dag som ikke fantes som enhet, og den nasjonalstat-tanken som Hans og jeg er ferdig med å rulle opp nå, den er jo ganske fersk. Ja. Altså konseptet om at jeg hører tysk til, altså tilhører Tyskland som land, jeg er tysk. Den er ny. Den, ja. Og det er nok noe av det som er den viktigste bakenforliggende årsaken, og som setter i gang en større prosess fram mot Første verdenskrig, det er nettopp det at gjennom den tyske etnosnasjonalismen i de forskjellige tyske statene, første halvdel av 1800-tallet, så vokser det fram et behov for å samle de områdene til et samlet Tyskland.
Og det et Tyskland som blir samlet, som du sa, Henning, 1870-71, gjennom en del, egentlig ikke nødvendigvis en enighet, men gjennom ganske hard hånd fra Otto von Bismarck og Preussen, og da man skaper en veldig tydelig tysk identitet. Da. Og dette her skaper jo et enormt, altså, et enormt stort stormaktsproblem i Europa, fordi i det Tyskland blir samlet, så det første gang du har en nasjon mellom Frankrike, Russland og Storbritannia, som plutselig har mulighet til å hevde seg. Da. Ja, og det vel, jeg har vel brukt den metaforen før, men det jo den nye kjekke gutten i klassen som liksom kommer med de flotte musklene sine det. Og flekser. Ja, ikke sant? Det jo en stor trussel. Går de singlet? Er det han, tyskerne ja, Tyskland går i singlet, ja. Det gjør de. Og når de samles... Så... Og gyllen brun. Fra en sånn brun krem. Litt lang sommerferie, så man liksom kommer inn da etter sommerferien gyllen brun, og med musklene bruser. Full av nasjonalisme og tyske pølser. Og når de samler seg fra 1860 til 1871, så det gjennom en del kriger, blant annet med Frankrike, der Frankrike taper og mister Alsace-Lorraine, områdene i nord på grensen i Tyskland. Og de blir bittre. Storbritannia redd for Tyskland, Russland redd for Tyskland, og dette her, og på Tyskland på sin side ønsker å hevde seg i kampen med de andre europeiske statene, ruster opp noe helt sinnsvagt, drar forbi Storbritannia og Frankrike og Russland når det gjelder industri, de prøver seg som en del av imperialismekappløpet, og de hevder seg i det hele tatt, og derfor snakker man egentlig om et sånt tysk problem fra 1871 til 1945 egentlig. Hvilken rolle skal Tyskland ha i Europa? Og det på en måte den situasjonen man i når man når konfliktene begynner å toppe seg rundt 1914. For dette nevner vi vel også litt under denne imperialisme-episoden. Ja. Hvordan Tyskland kommer så sent inn i kappløpet og får ikke blitt med på race da. Men står jo der i andre klasse på en måte. Ikke sant? Begynner i andre klasse, blir ikke bedt på festen, mener jo selv at han den kjekkeste gutten i klassen og som det var vel Kaiser Wilhelm den andre som sa altså Tyskland må kreve sin rettmessige plass i solen, altså vi må komme opp og fram. Mm. Det vel litt av det som er bakgrunnen for første verdenskrig. Ja, det det, fordi Tyskland allierer seg med de mener er en del av det tyske etnosfellesskapet, altså de allierer seg etter hvert med Østerrike og Ungarn, får en enormt sterk motstand mot Frankrike. Østerrike-Ungarn, altså. Ja. Ikke Østerrike-Ungarn. Det greit å vite. Det så var da Østerrike-Ungarn et veldig stort dobbeltmonarki. Ja, dobbeltmonarki som strekker seg jo helt ned fra Balkan og opp til dagens Tjekka, er det vel? Ja. Og egentlig gamle tyske områder, som en del tyskere mente burde være en del av Tyskland. Østerrike var ikke en del av Tyskland. Dette her ser vi jo hvordan det topper seg under 2. verdenskrig, da når Hitler annekterer Østerrike. Men Østerrike ble altså ikke en del av Tyskland under den tyske samlingen på 1870-tallet, men er da et stort rike med Ungarn. Ja. Så nasjonalisme er en viktig grunn, og det jo det jeg synes er litt... Som ofte er, altså 2. verdenskrig er lett, altså du har en superskurk med liksom dødningshoder på hjelmen, og det ikke en måte på liksom hvor de ideologiske skillene er så store da. Men i 1. verdenskrig så jo nasjonalisme noe som er felles for alle parter. Det handler ikke om nødvendigvis uenighet i styresett, for det jo faktisk altså ulike eller ganske sånn, altså monarkier som slåss mot hverandre, og de jo fettere nesten alle sammen. Og alle bruset opp på sin egen nasjonalistiske tankegang. Ja, Kaiser Wilhelm var vel en nevø av Dronning Victoria i Storbritannia. Og der, altså nasjonalismen er jo også veldig sterk i øst. Panslavismen, balkansk nasjonalisme, en idé om en stor Serbia, sånn at vi, som en kontrast til på en måte tyske ideen om en stor Tyskland, og dette her skaper grunnlag for kriger i 1912 og 1913, Balkankriger, og det i det hele tatt enormt mye konflikter basert på landets behov for å vise seg fram som sterke nasjoner. Da. Ja, jeg har sammenlignet det med en gang med at det som en gjeng med bolere på fest, som overbevist om sin egen liksom, overlegenhet og sin egen supermenneskelighet, og så står de der bruset opp da av... Ja. Bol og brus og kokain eller hva det skulle være. Hvis du oversetter det da til militær teknologi og industriell utvikling, altså du har disse store nasjonene som står og nærmest bruser seg opp i en sånn kamprunst om å liksom komme og endelig få vist hva disse musklene duger til. Det er på mange måter en villet krig da. Ja, det er, altså, det er
det en krig som har blitt bygd opp til uten at man på en måte har I utgangspunktet tenkt å krige, men på et tidspunkt så kommer det så ser man rundt seg da på festen, krigsfesten og ser liksom her alle de jeg på et eller annet tidspunkt skal slåss mot og det bare en liten liten fyrstikk som trengs for å starte bøtteballetten da, for Ja, det er det og det den bolereferansen den ganske bra fordi det er viktig å huske på at det her til tross for hva man sa etter krigen at det var Tysklands skyld så det noe med den at alle nasjonene som involvert her har en ganske sterk bakgrunn for å hevde seg. De enten redde for den andres makt, eller de ønsker å fremvise seg selv som sterk. Da. Så de har en ganske gammeldags syn på dette med krig. Selv om det sterke fredskrefter også, så har de nok et syn på at krig på et eller annet vis kan være nyttig. Casey William hadde I hvert fall en idé om at det lønte seg å slå først. Hvis du blir angrepet, så det for sent. Altså, du må ta I først, for hvis du blir angrepet, så kommer du til å ta. Veldig tru på angrepskrigen, kan man si. Angrepskrigen. Og ikke bare det, men I hvert fall I Frankrike så var jo altså det å mønstre folk til militærtjeneste var jo kjempelett. Ja. Altså folk strømma jo til og skulle gå I krig. Det var sånn, yes, endelig skal jeg få slåss. Ja, og så med så mye flott nytt lektøy. Altså vi må huske at denne jo I kjølandet, ikke sant? Industrialiseringen og teknologien og maskingevær, og man har... Altså, hva vitsen med å ha en stor, flott hær og masse våpen og skip og drit hvis du ikke får brukt det? Altså, Nei, igjen, det klart det, og igjen da Tysklands rolle her interessant fordi de også klarer å dra forbi nesten Frankrike og Storbritannia og Russland I dette opprustningskappløpet, så det et helt tydelig opprustningskappløp fra 1870 og fremover, der Tyskland hevder seg stadig mer og mer, og dette stresser de andre områdene, så Frankrike... Tyskland og Russland går etter hvert inn I en form for allianse, der de helt åpenbart kanskje mest frykter den store makten de har liggende mellom seg, altså det nye Tyskland. Mm. Og kombinert da med at alle landene, I hvert fall de fleste av dem, har store vyer om å dominere enda større deler av verden gjennom imperialismen, så blir det en konflikt som bare eskalerer da, til så mange plan I verden og samfunnet, at det er så lite som skal til da. For å få krig. Ja. Men nå, situasjonen, men det også viktig å kanskje påpeke at dette en periode som franskmennene kaller La Belle Époque. Ja. Så hørtes det fransk ut. Det kjempefransk. Ja, altså den vakre tiden, for det var jo også en tid med fremtidsoptimisme, hvor man trodde at ikke sant, teknologien skulle løse alle problemer man eventuelt ble stilt om for. Man hadde en økonomisk vekst, industriell vekst. Europa sto jo som sentrum I verden og dominerte alle understående folkeslag da, om man skal sånn som de tenkte. Så det var jo en tid hvor liksom man hadde jo en veldig altså for å ta et eksempel av verdensutstillingene som ikke bare en av mange, altså et helt konkret byggverk da fra sen 1800-tallet var det 1889 Eiffeltårnet for eksempel da som skulle stå bare som et monument over dette får vi til med jern og stål. Og det står der jo fortsatt, og det jo forsøkt mange grunner til det, men som du sier, fokuset på at man kunne få til å utrette hva som helst med teknologi, og det var noe som var veldig populært I litteratur også, at man hadde et veldig fremtidsyver da. Og så det noe som skjer når man ser at ok, denne teknologien kan faktisk misbrukes, og det ser man jo egentlig ikke før krigen I gang. At, ok, Nei. Oi, se hva det førte til. Dette kan vi jo sikkert snakke om hvis vi snakker om konsekvensene av krigen og resultatene her, men det helt åpenbart at man feilvurderer den teknologien man sitter på der. Fordi man ser kanskje for seg en litt gammeldags krig, ikke sant? Man optimistisk teknologien man har, men man glemmer at alle har den samme teknologien. Og da ender det jo opp med at alle tror at de kommer til å vinne kjapt, men det blir jo ikke til det. Det derfor ingen som ville ha en lang krig, men man tenkte at, noen tenkte I hvert fall at krig kunne være greit, fordi man gikk inn kjapt, vant, og var ute igjen. Det blir jo ikke sånn. Ja, og Nei. Hvis vi skal gå konkret til verks da, så dette jo, man tror at det skal bli en angrepskrig, det blir en forsvarskrig. Og mye av problemet jo på vestfronten, I sumplandskapet, I Belgia, eller hvor det nå havnet til slutt. De sitter der I hver sin tyttegrav, Og det beste våpenet alltid forsvarsvåpenet, fordi utviklingen av maskingeværet, mitraljøsen, den store, stygge ulven da, som man sitter og skyter hverandre med. Og man hadde ikke så stor kreativitet, da. Det lett å se det I etterkant. Man storma fra, altså man gravde seg skyttergravs
graver, altså man gravde seg ned I bakken, lange korridorer som gjorde at man kunne løpe og gå og forflytte seg over forholdsvis store avstander, men på et eller annet tidspunkt så måtte man opp fra skyttegraven for å ta fiendens skyttegrav, som ikke var langt unna, ofte bare snakk om en kilometer, men der satt fienden og skøyt på deg med skøyt faktisk. Skøyt, ja, veldig tydelig uttalt K. Ja, skøyt, asymsk stil. Hvor man skyter med metralløser og sjanseløs på angrep. Og det jo utgangspunktet. Og så får man en utvikling gradvis, ettersom man ser at det her funker ikke med forsøk på tanks. Og når jeg sier forsøk, så var det fordi at man jo så I gamle tankespor at tanksen ja, det en tanke som skal utvikles til 2. verdenskrig, og da blir veldig effektiv, men 1. verdenskrigstanksen, ikke spesielt effektiv. Nei. Gikk I 1 kilometer I timen, og var dødsfelle nummer 1, begynte å brenne, og beltene som man da hadde utviklet, som gikk rundt hele tanksen omtrent, litt som at man kler på seg et skjerf, og har på, altså fra bein til hodet, I stedet for rundt halsen, så har man belter som går rundt hele, og de blir ustanselig ødelagt, og stopper, og blir sitting ducks, og blir beskutt, og ja. Ja, nei, altså Før vi kommer så langt, nå må jeg ta programleder om For nå har vi, ikke sant, vi har sett nå tiden før Europa Eller før krigen sterk nasjonalisme, Tyskland vokser frem Ønsker å få sin rettmessige plass Dette drevet av en økende militarisering Og en økende industrialisering som gjør dette her mer mulig Gjør liksom teknologien såpass effektiv At man liksom alle man besitter store hærer og Gjennomgående konkurranse på alle områder I samfunnet da, mellom de europeiske nasjonene. Ja, og så samtidig så det en del allianser som oppstår, som på en måte en slags årsak til at dette blir en såpass omfattende krig, for man ser liksom et slags fellesverdi, liksom, som du sier, Frankrike og Russland frykter begge Tyskland, og Tyskland og Østerrike-Ungarn har et slags fellesskap og man bygger på en måte dominobrikker inntil hverandre. Ja, man gjør det, fordi altså, spesielt allianse mellom Tyskland og Østerrike-Ungarn jo spennende, med tanke på at den en gjensidig forståelse for at om at hvis den ene havner I krig så skal den andre støtte uavhengig av hvordan den havner I krig altså du kan, om du blir angrepet så får du støtte fra det andre landet om du faktisk angriper noen andre så får du også støtte så det en helt altså, det Men Italia var jo også med på den alliansen men det var jo forsvarsallians for de ville jo ikke være med da I krigen men før vi kommer så langt alt dette her jo liksom det bakenforliggende som man sier, ikke sant? Det som ligger I banen, men hva liksom den utløsende årsaken, og det jo kanskje mange kjenner til uten å helt vite hva det egentlig men det jo skudden I Sarajevo. Ja. Det jo alle utløsende årsakers mor, altså hvis du skal ha en utløsende årsak I verdenshistorien, I historisk metode, historisk sammenheng, så det skudden I Sarajevo som kroneksempelet. Jeg pleier å se for meg dette som et grafisk bilde av et svært glass med saft, bare rødt da, for symbolsk verdi. Ja. Nasjonalistisk eller blod eller hva man vil fylle med Så har man fylt opp dette glasset til randen Det så fullt, det glasset Det skal en liten fyrstikk til Altså hvis det hadde vært en annen metafor En liten dråpe Du blander metafor En dobbelt metafor Og så det på en måte bare den lille dråpe med vann ja. Eller saft Veldig god metafor ja, Som gjør at det bare skvulper over da, ja. Og da I gang Og da knuser glasset og man heller ut Og det En litt sånn ekstravagant måte å si dråpen som får glass til å renne over. Ja, og det jo ingen annen. Det den beste eksempelet på en sånn type utløsende årsak. Og der vet jeg at du, Henning, fordi, har noe å si. Ja, for skudden I Sarajevo jo, jeg vil si at det mest, altså, mest misslykkede, vellykkede attentatet, eller hva som man skal si, som noen gang har skjedd. Fordi det jo egentlig en katastrofe fra ende til annen. Sarajevo ligger Sarajevo, sorry Altså du mener katastrofer en sånn utførelsesmessig? Ja, fordi Sarajevo, ikke sant? Litt bakgrunnen, ikke sant? I Bosnia, som jo der Sarajevo ligger Som annektert da av Østerrike-Ungarn I 1908, tror jeg 1908 Og da har Østerrike-Ungarn på en måte tatt kontrollen Og i Bosnia, eller I Sarajevo Der da, så bor det jo mange serbere Og serberne har jo et ønske om å bygge opp et slags storserbia, det en sterk sånn, økende serbisk nasjonalisme. Og disse gutta da, som utfører dette attentatet, dette jo serbiske nasjonalister. Og det jo en gruppe da, som skal gjennomføre og skyte da, denne Frans, eller drepe da, denne Frans Ferdinand, som tronarvingen i Østerrike-Ungarn. Hvorfor vil de drepe han og ikke...
Det var, hadde jo vært noen forsøk på å drepe på, dra på keiseren nå, men nå var det han som skulle hit, og i tillegg så var jo Frans Ferdinand, han var en slags reformator, han var en som faktisk ønsket litt mer selvkontroll for disse folkeslagene i Østerrike-Ungarn. Og er du en som maler med svart og hvitt, så er jo på en måte gråfargene din verste fiende, så en som på en måte kommer med litt ny, myk inntåning, han vil jo på en måte kunne svekke kampviljen da, om du vil, blant det serbiske folk. Kjedelig. Ja, men han kommer da i hvert fall dit til Sarajevo. Han skal ha noen parader, han skal gjøre noen offentlige besøk, han skal på en måte vise sitt nærvær og hilse på folket. Oh. Har de ikke valgt en serbisk nasjonaldag eller noe sånt for å ha det? Jo, altså, noe feiring av noe... Bosnisk, ikke serbisk, unnskyld, ja, bosnisk. Ja, feiring, nå husker jeg ikke akkurat. Ja, det noe feiring? Ja, det er litt... Ja, og det er, passet, er det bare uvitenhet? Ja, jeg tror det passet veldig dårlig da, fordi de feiret jo seg selv. Ja. Så hei, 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 nå skal vi feire, sånn... Ja. Ja. Men du har sagt, han skulle kjøre da, og han valgte å kjøre en åpen bil, det er også kanskje et viktig poeng. Ja, fordi, og det var jo advarsler mot at det er noen som er ute etter deg, liksom, men han... Heter Cabriolet da? Det er et godt spørsmål. Vi lar den ligge. Egentlig ikke så godt spørsmål. Egentlig ganske uvest. Det finnes ikke dårlige spørsmål, det finnes bare veldig dumme spørsmål. Det er ikke dårlige spørsmål, bare dårlige klær. Ja. La oss gå videre. Men han kjører i hvert fall da gjennom byen, og disse gutta da, dette er en gjeng som er liksom litt løst sammensatt, men underkontrollert. Den sorte hånden har sikkert noen hatt dem som er en sånn serbisk terrorgruppe, eller frihetskjempegruppe, eller hva du vil. Alt ettersom hvilken side du står på. Ja, og dette er unge gutter, Gavrilo Princip, han er vel ikke mer enn 19 år, tror jeg. Han har tuberkulose, han skal snart dø, flere av disse gutta har det. Og de planer jo ikke, vi må få drept denne her Frans Ferdinand. Ja, jeg vet ikke om skal det sies at dette her er ikke noe de gutta der planlegger selv nødvendigvis. Altså, de får hjelp litt fra serbisk etterretning. Og det, sånn, ja. Det er jo litt viktig, med tanke på at dette her ikke bare er hvilken som helst attentat, men at Serbia som land også knyttes inn der. Ja. Men det er i hvert fall ikke mye offentlig med dette her, da. Fordi gutta, det er jo en guttegjeng på 5-6 er vel som er, skal begynne å ta livet av denne fyren. Og de kjenner ruten han skal kjøre, og så stiller de seg opp langs den ruten for å liksom sikre seg litt, da. Og de har fått noen sånne cyanid-greier, fordi dette er seriøse greier da, som skal ta livet av seg og liksom... Hvis de blir tatt. Ja, for selvdrap. Altså, var det type cyanid-piller, sånn som de hadde i andre skriver? Ja, de som de skulle bitte på. Tygger, ja, kapsler. Ja. Ja. Jo, det var det. De skulle kjøre din kjeften i hvert fall. Ja, det var noe de skulle kjøre inn, men det var en liten ampull som de skulle helle i seg. Ja, jeg har sett. Dødelig. Det har jo egentlig litt å si, men uansett. Så er det han første mann, han heter så mye som Mehmet Bach. Mehmet Basic, er det? Mehmet Basic, nei. Ja. Basic. Han er vel en av de eldste, han er vel 28 år eller noe. Ja. Og han står der og klar med bomber og greier, og skal ta denne passasjen som kjører forbi. Så kjører bilen forbi, han står handlingslamma, gjør ikke en skit. Om han er redd, eller om han ikke så hvem som var hvem og sånn. Det var så mange åpne biler den dagen. Uansett, første sjanse for spill. Bare to-tre åpne biler, det føler jeg. Første sjanse for spill. Men så er det neste mann da, som er av denne gruppa, Krabrinovic. Han står også klar til å kaste en håndgranat. Får faktisk kastet håndgranaten mot bilen, den flekker av. Og lander og sprenger bak bilen til da, Frans Ferdinand, og skader jo noen andre og på en måte skaper leven. Men han klarer jo ikke å drepe Frans Ferdinand. Men han hyler jo da i seg under cyaniden, for tenker nå har jeg på en måte gjort noe gærent, jeg kan ikke risikere å bli tatt. Hyler i seg cyaniden, hopper ut i elva, men så viser det seg at denne cyaniden den er jo gammel. Så den funker jo ikke, da han bare begynner å spy og brekke seg og bli litt uggen. Og elva han hoppet ut i da, var liksom på der han hoppet sånn 10-20 centimeter høy. Så han står liksom med vann til knærne og blir jo selvfølgelig tatt og nærmest lynsja og liksom helt krise. Og så blir, ja, forvirringen som skjer da, så klarer jo denne bilen med Frans Ferdinand å komme seg til borgerhuset da, hvor de skal. Og han, borgermesteren, er i full forvirring, begynner da å lese. Han vet jo ikke noe om dette. Jo, han har vel en... Har han, jeg mener han satt i bilen, men... Jeg trodde han møtte dem der, ja. Han begynner å lese denne velkomsttalen. Ja, for han begynner å lese velkomsttalen, og liksom er litt sånn forvirret. Og, ja, ja. Og ferdig han med blod på jakka. Ja, og som om ingenting har skjedd. Ikke sant? For han vet liksom ikke også, men Frans Ferdinand, nei, det har vært et attentat, men de liksom kommer av gårde og sånn.
Og så gjør de sine affærer inne i rådhuset, og så skal Frans Ferdinand tilbake. Han skal egentlig på noe sånn museum eller noe, men han bestemmer seg for å dra til sykehuset for å besøke dem som ble skadet da, i dette første mislykkede bombeangrepet. Og på vei dit så er det mye stuking og kjøring, og så kjører de litt feil, og så skal de liksom begynne å rygge og kjøre tilbake, alt mulig. Og når de akkurat da står der og liksom girer og knoter... Det er vanskelig å gire, altså det er usynkronisert, det er girkasser og det skraper og... Og da plutselig så befinner jo da Gavrilo Princip seg da med ansikt til ansikt med da denne... Og det er helt tilfeldig. Det er helt tilfeldig. Han har gått og kjøpt seg en sandwich og liksom fundert på hva som er gærent. Og står og bare eter på gata. Og så plutselig står han der da, og liksom ansikt til ansikt med Frans Ferdinand. Men han, da skal han jo ha da sånn at han er jo ikke treig da med å benytte seg. Så da trekker han jo opp i stolen og skyter Frans Ferdinand og... Kona. Også kona da. Som for øvrig er gravid. Ja, så det er jo egentlig ganske trist affære. Ja, det er det. Jeg skal ikke fleipe for mye med det, men de blir i hvert fall drept av dør senere. Og Gavrilo Princip prøver også å hyle seg igjen. Den er selvfølgelig også gammel, en dårlig leverandør. Prøver å skyte seg, men klarer ikke det å bli fanget da. Han dør vel av tuberkulose i 1919 eller noe sånt. Ja, noe sånt. Han sitter vel i Theresien fengsel i Tjekkia, det som ble Theresien stedt konsentrasjonsleir for under 2. verdenskrig. Så, dette er jo egentlig en katastrofe fra ende til annen, men av helt sånn tilfeldige, liksom, litt sånn obskure årsaker, så klarer jo da Gavrilo Princip å skyte denne Frans Ferdinand. Og det her er jo det som du sier, er jo kremen av utløsende årsaker. Så det at det liksom historiens tilfeldigheter får så store konsekvenser. Men da må jo spørsmålet være, som jeg da stiller dere, hvordan blir liksom at en mann dør i en by, skuddene i Sarajevo, eller selvfølgelig en mann og en kone, men hvordan blir dette en verdenskrig? Hva er det som gjør at det ene attentatet blir til en altomfattende krig? Nei, det er interessant da, fordi her har vi, altså det har vært masse kriger på Balkan tidligere, shitloads med krig, Østerrike-Ungarn er dritt lei av at det er mye krig i områden deres, Østerrike-Ungarn er på det tidspunktet et konglomerat av folkeslag som hele tiden havner i nasjonalistiske rør med hverandre. Et dynastisk etnokonglomerat, kan vi kalle Østerrike-Ungarn for øvrig. Jeg skal ikke, jeg gir ikke å forklare det. Men det er, hvorfor blir det krig når, det du i essens spør om her er hvorfor attentat, hvorfor en serbers drap på den østerriksk-ungarske tronarvingen fører til krig mellom Tyskland og Storbritannia, for eksempel da. For eksempel. Jo, Det må jo nødvendigvis ses i sammenheng med alle disse alliansene, ikke sant? Når Tyskland er alliert med Østerrike-Ungarn og har en blanko fullmakt mer eller mindre på at hvis den ene blir angrepet eller angriper, så kommer den andre til å støtte. Da blir det stresset stemning med tanke på at det er allianser mellom Russland og Frankrike på andre siden som blir nervøse når Tyskland går til krig mot Serbia, og Serbia er en alliert med Russland. Ja, for det er viktig å få fram. Med Russland. Ja. For krigen er jo i utgangspunktet egentlig da mellom Østerrike-Ungarn og Serbia, ja. Og denne julikrisen, og som ender i et slags ultimatum til Serbia, som Serbia ikke kan akseptere. Ja, det skal nedruste og så videre, de nekter å gjøre det. Og Russland ønsker å støtte Serbia, og begynner å mobilisere og sånn, og Tyskland støtter Østerrike-Ungarn og sier til Russland, hei, slutt med det der. Russland sier et eller annet på russisk da, men nei, det vi fortsetter. Og Tyskland erklærer krig mot Russland. Og det er jo fordi Tyskland har, altså keiser Wilhelm, drømmeren keiser Wilhelm, som for øvrig under krigsutbruddet er på ferie i Norge, han er på Norges krus på Vestlandet og Nord-Norge og velver seg rundt i norske fjell og fjorder. Men da må etter hvert dra tilbake til Tyskland for å ta noe form for ansvar. Og han har en idé om at det å angripe først, som jeg sa i sted, det er lurt. Og det er jo for så vidt sant? Det kan være lurt. Pre-emptive strike. Men han tenkte at Russland mobiliserer så sakte, at vi kan angripe Frankrike først, slå dem og så rekke å ta Russland før Russland rekker å mobilisere. Ja, det var feilvurdering. Ja. Og tofrontskrig er jo marerittet. Ja. Det som man alltid vil unngå, altså front på vest og front på østsiden. Ja, fordi det er viktig også når vi snakker om vestfronten og østfronten i Første verdenskrig, og andre for så vidt, så er det jo fra tysk perspektiv. Ja, og de ligger jo klønt til da, sånn sett. Fordi de er, ikke bare har de nesten ikke noen kystlinje, så de ikke får ut båten sine, noe som skulle i andre verdenskrig før at de var interessert i Norge for eksempel, men de har jo både vestfronten mot Frankrike og østfronten mot det som blir Russland og den,
ja. Store faren i øst da, som de jo aldri klarer å få hans på. Nei, de gjør ikke det, men de prøver. De tar altså, da går til angrep mot Frankrike først for å prøve ja. Å slå Frankrike. Det vel denne Schlieffen-planen som det blir galt, det ikke sant? Ta Frankrike et lynangrep, ja. Og da siden grensen mellom Frankrike og Tyskland jo ganske, de jo gamle erkerivaler her, de så den godt bevokta. Så det jo... den gamle Maginot-linjen som ligger der, og delvis ferdig, og på en måte utgangspunktet for forsvarskrigen da, som opptår. Så da det jo et lite... holdt jeg på å si lite filleland, så da følger jeg opp det og sier lite filleland sett fra tysk perspektiv da. Jeg Belgia. Glad i alle belgere, ja. Altså, jo... kjempeflotte Belgia. Ja. Men de går gjennom Belgia. Og det her problemet kanskje oppstår på, som får med Storbritannia inn. For Storbritannia har jo vært skeptiske til, til den alliansen de i med å love bort noe som helst. Og her kan vi jo kanskje kalle i alliansen navn, da vi har trippelalliansen i utgangspunktet mellom Tyskland, Østerrike, Ungarn og... og Italia. Italia trekker seg fordi de gjør det. Det er jo litt av kompisen som i, du slo først, så da får du sørge for å stå for det. Så de trekker seg fra hele greia. På den andre siden har vi Triple Ententen, som en løsere form for allianse mellom Storbritannia, Frankrike og Russland. Men Storbritannia har samtidig en beskyttelses allianse med Belgia som skal sikre Belgias neutralitet. Ja, og de har jo også en interesse av at Tyskland ikke blir for mektig. Som vi har snakket om før, de er stresset for at Tyskland ja, dominerer. Da er vi over på utmattelseskrigen her. Det er det. Så, men når da Tyskland går gjennom Belgia for å ta Frankrike, da er Storbritannia mer eller mindre nødt til å trå inn. Ja. Så da er jo krig. Og Russland kommer jo med, og det blir jo en tofrontskrig, og dette er jo en altomfattende krig, men det vi i hvert fall her i Norge kanskje er best kjent med da, når det gjelder krigføringen, det er jo denne her, som du var inne på i sted, denne skyttegravskrigen, spesielt da, kanskje knyttet til Vestfronten, hvor det faktisk er skyttegraver helt fra liksom oppe ved den engelske kanal, helt ned til Schweiz, da i et virvar av sammensurium av kanaler og graver og... Du holder jo å se siste sesong av Blackadder fra Første verdenskrig for å få et godt inntrykk av det der. Det er... så fremtoner seg som helt absurd, og generalen har fått massiv kritikk for hvordan dette ble gjennomført, ikke sant? Tyskerne prøvde å rykke fram, men det skjer jo ikke noe. De ligger og skyter på hverandre i fire år, mer eller mindre samme sted, ikke sant? Ja, og det er jo et poeng her. Altså, på samme sted i fire år. Ja, de kommer seg ikke videre. Altså, virkelig ikke. De bruker... altså det er jo noe mer det er kanskje det mest groteske misbruket av menneskeliv i menneskehistorien ved at man ja, man har jo det dør 10 millioner mennesker her, ikke sant? Og noen slag dør 500 000 mennesker på et slag. Man beveger seg døden, det snakker om 100 meter da. Som over døden, det er jo helt utrolig. Jeg tror det er 700 000 det er over en mennesker million. I løpet av fra februar til desember ja. I 16 at det er liksom det dør folk. Altså de skyter og skyter og skyter og skyter med liksom disse her bombardementene. Ja, vi snakket om i sted, ikke sant, at angrepsvåpen er dårligere enn forsvarsvåpen, ikke sant? Så når den ene rykker fram, blir plaffene av maskingeværene på den andre siden. Og så har man ikke noe annet, man har ikke noe mer å spille på. Ikke nok, så har man, det er jo ikke så veldig lenge siden man begynte å fly, og det er på en måte, men det er helt på begynnerstadiet, så man flyr med bambus og blikk, og det er liksom ikke noe, det er laken mellom bambuspinnene. Og så er det en sånn, litt sånn naiv, romantisk forhold til hva krigen er. Altså, de har en sånn gentleman-aktig krig fremdeles, hvor de prøver ja. Hvor de kriger bare om natten om dagen, ja, og fly om natten. Nettopp. Og det er jo mye av, hva skal jeg si, det er kanskje den siste krigen som ble utkjempet på den måten. Altså, ja, man har ikke noen sånn total krig, da, som man snakker om andre verdenskrig. Man har en, som du sier, en gentlemanskrig, og det utarter jo i rimelig selsomme episoder, blant annet denne juleaften, hvor tyskerne og Frankrike, franskmennene, begynner å snakke sammen når de er, altså, på tvers av skyttegravene, giver sånn, og til slutt går opp og feirer jul sammen i en rimelig absurd seanse, hvor man spiller fotball første juledag, og så begynner å krige igjen etter en liten stund. Det er vel også noe som på en måte gir seg litt utover krigen, fordi Første verdenskrig er jo da nettopp, som du sier, hvor det går fra en slags gentleman forståelse av krig til å bli mer sånn der brutal nedslakting og rett og slett bare total krig da. Altså det er ikke 9-4 lenger da. Man begynner jo med gass også, ikke sant? Og gass er jo helt jævlig, det er jo egentlig ikke lov. Ja, det er jo sennepsgass som først og fremst er utgangspunktet, er det ikke det? Jo, sennep på klorgass er det man bruker. Og i begynnelsen så kjører man jo bare svære tønner hvor man liksom starter og lar det kjøre med vinden og der hvor vinden tar det. Private folk får alle som har pisset i sterk vind vet jo at det ofte ikke er så lurt, men så man finner jo opp sånne granater, ikke sant, så skyter over gass, og det, gassen er jo et av de, det er jo kanskje det verste
Ja, og det fører jo etterkrigen til at det blir forbudt ved lov å bruke gass I krig. Altså hvor en rart det høres ut, at man har faktisk regler for krigføring. Men en annen ting jo skyttegravslivet, det kunne vi jo snakke om I evigheten, men livet nedi der, med all the death and flies and stuff, det også trenchfoot. Trenchfoot, ja, hvor man sitter der og for koldbrann, og det lukter, og det stinker, og lik overalt. Og vi snakket jo om sist at dette her, eller siste episode, så nevnte vi det med den tidsopplevelsen, ikke sant? Sitte på et vikingskip og fryse. Tenk hvor lang en dag med hele tiden blir bombardert, hele tiden blir beskutt I en sånn skyttegrav, og det rotter på størrelse med katter, og du fryser, og du våt på beina, og du... Og så lurer du til slutt, hva faen gjør jeg her? Og det samtidig beklager at fullstendig, det sitter sin spis ute. Absolutt. Det legitimt, det. Fullstendig håpløst, bør det jo nevnes da. Og håpløshet ikke det først og fremst forbinder med motivasjon. Nei. Det ingen mulighet for at dette skal bli bedre. Og det gjør ikke det heller, det en av de håpløshetselementene her kan eksemplifiseres med dette med framrykkingen, at man ikke rykker fram, man står I stampe, men hvis man først hadde klart å rykke fram, så ville det antageligvis fått store konsekvenser for forsyningslinjene, fordi alt av toglinjene var ødelagt. Så hvis du hadde rykket fram noen kilometer, så hadde du ikke klart å få forsyninger lenger, så det nesten sånn at du må bare bli der du og satse på at dette kan løses på diplomatisk plan, som tok litt tid da. For dette var jo en forsynings... Altså, som alle andre kriger, så forsyningen viktig... Ja. Bryter man dem, så det... Og det alltid jeg funnet fascinerende, det man ofte glemmer når man snakker om krig, og spesielt I gamle dager, jo mengden alkohol som går med I krig. Fordi det jo ingen hemmelighet både I Første verdenskrig, men også Andre verdenskrig, så var jo alkohol en viktig del av stridsrasjonen, og tyskerne drakk tønnevis med snaps, og det var... Og brukte andre ting også for å... komme seg I laget. Ja, det var jo det tiden også før Første verdenskrig ble jo kalt The Great Binge. Altså det var alt var jo nærmest lov, heroin og kokain og så få dette til å være til en viss grad levelig. Men skal vi komme oss til slutten her eller altså ja, for jeg merker at dette et tema vi kunne snakket mye om. Nå vi gått inne I liksom krigen og Du nevnte jo fly og tanks jo blitt nevnt. Så bare for å oppsummere litt, altså dette jo en krig som du sier begynner litt sånn gentlemanaktig, men som etter hvert blir en sånn total brutal nedslakning. Akkurat den hele bildet der har gitt opphavet til veldig mye av ironiseringen I verden for øvrig, men ironien på en måte fikk en fremvekst etter Første verdenskrig, fordi hele greia fremstår som så ironisk. Her det noe man tror skal skje, og så blir det totalt motsatt. En sånn skjebens mørk ironi som helt åpenbart setter sitt preg på kulturuttrykk etterpå, som hos Hemingway og sånn. Ja, ironisk nok. Hvis man skal på en måte si noe om hvordan dette her går videre, så det jo det at Russland trekker seg ut på grunn av interne konflikter, kalt den russiske revolusjonen I 1718. USA blir vel med her også? Og så kommer USA inn, ja, etter en del affærer som gjør at de etter hvert nødt til å joine krigen. Trenger ikke å snakke så mye om det, men dette her, da begynner det å ikke gå Tysklands vei. I tillegg så det jo et litt revolusjon I Tyskland også. Kaiser Wilhelm må jo gå av. Det noen marinekaster eller hva det som ikke har lyst til å være med og seile mer og Så det ender jo med, da. Og krigstrøttheten slår jo inn, det må vi jo si, at folk rett og slett lei. Det forstår jeg. Hvorfor skal vi krige mer når vi har holdt på en år? Hva har vi utrettet? Vi har fått 4 kilometer med våtmark. Det på en måte, det ikke liksom krigsutbytte fra romerske tradisjoner her, det gjørme. En fin Blackadder-greie på den der når de står med, den toppleder som står og ser på en sånn bord, da, hvor de har lagt en sånn gressmatte, ikke sant, og dette her det vi erobret I går natt, ja, hva skalaen? Nei, det det her. Ja, det den gressmarken der. Ja, det ikke noe mer. Ja, så det krigsrettighet, og det mange omstendigheter. USA kommer inn, Russland trekker seg ut, og det en revolusjon I Tyskland, som da gjør at Tyskland på en måte kapitulerer, og det vel 11.11. klokka 11, det en slags signering av en fredsavtale. 1918. Og dette leder jo opp til krigsoppgjør etterpå, da.
Ja, og hvis vi skal snakke om, unnskyld, nå bare stjæle Henning, hvis vi skal snakke om den klassiske utløsende årsak, så jo også dette her en typisk eksempel på hvordan ikke gjøre et krigsoppgjør for å hindre fremtidige kriger. Nei. Det kan vi vel være enige om. Nei, gi Tyskland hele skylda. Ja, la oss gi den oppbola kjekke gutten i klassen skylda, ja. Fordi han... Vi synes det var så greit, liksom. Men allikevel en sånn sinnssyk mellomting, der Versailles-traktaten helt åpenbart bærer preg av en litt sånn... Man prøver å finne en gyllen middelvei som ikke egentlig er så gyllen, der Storbritannia har lyst til å knekke Tyskland fullstendig. USA... som ikke har lidd så noe særlig tap, egentlig. De er mer rettgivende og synes at det er viktigere å bygge opp Tyskland igjen, og så blir det en mellomting. Knekker dem akkurat så mye til at de blir forbanna, men ikke nok til at de ikke klarer å reise seg igjen, da. Og det skjer jo med Hitler og Moro på 20-30-tallet. Og det har jo først og fremst med penger å gjøre, altså at man har så store krav, økonomiske, tøffe krav. De skal jo stå for alt av reparasjon. Og de skal altså dekke erstatningskrav til en rekke land og reparere og ikke ha lov til å ha egen industri over en viss skala, ikke ha egen marine, ikke egen militær, og så skal de betale summer som er så sinnssyke at det jo fører til krakket som vi ikke har tid til å snakke om i dag, men ja. Altså, inflasjonen løper løpsk, og man får en umulig gjeldsbyrde. Altså, det er luksusfellen i 1918 og utover. Det er det. Og tenk på hele den der morsomheten i dag, at krigen som begynner med at en serber dreper en østerrike-ungarer i Bosnia, fører til at Tyskland får skylda. Det er en tankerekke her som... Gjorde man den tankerekka? Jeg vet ikke, men jeg håper... Var det noen som glemte det? Jeg vet ikke, men jeg håper de som har hørt på dette her nå, at dere har klart å måtte følge tankestrømmen der og skjønne hvorfor det henger sammen. Men man gir altså Tyskland skylda. Dette får enorme konsekvenser for Tysklands selvfølelse og stilling i Europa i årene som kommer. Ja, fordi dette er jo ikke så mange år før 2. verdenskrig bryter ut. Nei. Og... tenker vi må snart avslutte før tida går. Kjenner jo at dette er et tema vi kunne prate mye mer om, men kanskje en annen gang, for nå må vi vite vår besøkelsestid, så nå tenker vi å avslutte litt, men da neste gang kan vi ikke ta opp tråden med Versailles-traktaten og mellomkrigstiden da, og så kommer vi inn på 2. verdenskrig da enn litt senere. Flott. Så skal vi si takk for i dag? Ja. Takk for i dag. Takk for i dag. Var det vel blåst? Ja, nå har vi sagt takk for i dag. Ja, nå må vi slutte. Så jeg slutter å prate nå. Den gang da...